reise. Jeg sender noen ord som en hilsen til deg, kjære gamle mor. Selv om kanskje ikke disse ord vil lyse opp ditt sinn, må du være snill og svare meg før julen ringes inn. Ja, hvordan tror du verden ser på meg den dag jeg kommer hjem? Tror du allting vil være som det var? Eller tror du mine venner vil vende ryggen til? Send en hilsen til dem alle. Er du snill? Dette blir min aller første jul langt borte fra mitt hjem, og jeg håper brevet kommer tidsnok frem. Vi er fire pasienter som mot julefeiring går. Selv om det er mørkt i våre sinn, det kommer nok en vår. Ja, hvordan tror du verden ser på meg den dag jeg kommer hjem? Tror du allting vil være som det var? Jeg har sendt en liten pakke, og jeg håper du blir glad. Men den største gaven får du etter jul. Legen sa jeg kunne reise hjem for godt i januar. Tror du verden nå vil stemple meg og si at jeg er gal? Ja, hvordan